Her i dag så er jeg med meg en liten hemmelighet. Jeg har skrevet den på en lapp, og den skal jeg ikke endre på. Og det har vært litt spennende å se, så hvis du kan ta vare på den, og bare ikke åpne den før jeg sier ifra, helt til slutt. Så har jeg et firesiffret tal her. Skal vi se, Anna, kan du si et firesiffret tal? Ja, så kommer jeg med et firesiffret tal. Vi har en lek her med et firesiffret tal. 4, 3, 2, 1. Hanna, har du et firesiffret tal? Ja, 7, 5, 3, 2. Ja, jeg skriver også ned et nytt firesiffret tal. Nå skal vi summere opp disse 5 firesiffret talene. Øyvind, om du ville åpne den lappen som du fikk.